Hva faen er det for noe da? Nei, men just, jeg tenkte bare du kunne smake på litt kaffe og påsmørte kjeks. Ja. Er det syltetøy på den kjeksen? Ja, da, det er bringebær. Ja, er det det syltetøy du syltet i august? Ja, hvordan det? Et øyeblikk. Men faen, det skal jo ikke spises nå! For noe tull, det smaker alldeles deilig. Det smaker dritt. I følge mine prognoser skal ikke det syltetøy spises mer om 17 dager. Da har nemlig sukkersmeltingen nådd maksimal homogenitet med bærsaftene. Få ut det syltetøyet da! Du sitter her med hjemmedata for moroskyld. Ja, jeg begynner å tro det. Har du den? Er du klar over at dette her er største oppfinnelsen siden gangetabellen? Mm. Er du klar over at denne lille maskinen her kan multiplisere to 16-siffrede tall med hverandre 1000 ganger på 8 sekunder? Hva skal du med det da? Skal med det? Skal du regne ut lønn av det da? Poenget er ikke hva jeg skal bruke det til, vet du, men at jeg har muligheten hvis jeg vil. Og jeg vil gjerne få multiplisert husholdningspengene med to. Er det muligheter for det også? Ja, det er fælt å prate her. Jeg sitter oppe natt og dag for å få programmert alt inn på dataen for å få tingene under kontroll. Jeg merker det. Du har ikke vært på jobben på ukevis. Nei, for jeg kan ikke rekke alt jeg heller har, vet du. Og lære å prioritere, gitt. Se hvor praktisk dette er, da. For eksempel, hvor mange... Makrell har vi i frysen. 8. Hvordan vet du det? Jeg har sett etter. Har du gått ned i kjelleren og sett etter i frysen? Ja. Ja, men lever du i middelalderen, du? Skjønner du ikke at det er her du skal se etter? All right, slapp av! Kan ikke du være litt grann samarbeidsvilja? Nytter ikke bare å fly rundt og hente ting og kikke i frysen og sabotere, vet du? Og ha respekt for dataen. Kom her nå. Nå trykker jeg koden for husets vedlikehold, så ser jeg her når vinduene skal males og gulvene lakkes. Ja, men det får jo ikke du tid til, for du holder jo bare på med den dataen. Hva er det som er viktigst, er å lakke gulver eller ha tingene under kontroll? Har du vært i klesskap i det siste? Nei. Nei, der er nemlig ikke plass til så mye som er truse på bare lydbånd og videokassetter. Som du aldri får tid til hverken å se eller høre på. Vet du at du har tatt opp alt som er av værmeldinger og dagsrevyer på måneder, du? Vet du hvorfor da? Det er viktig. Ja, jeg vet hva du sier. Det viktigste er ikke å få tid til noe som helst, men å ha alt på plass og alt under full kontroll. Du vet jo at hvis det fortsetter på denne måten her, så vil jeg skilles! Tøv, det liker du før om 2 år.